Hey love crusader, I want to be your space invader. For you I would descend the deepest moon crater. I is more stronger than Darth Vader. Velkommen til en ny episode av vårt virtual reality slabberas. I forrige episode så vi på Valve's The Lab, og i dag har vi to nye spill på agendaen: Fantastic Contraption og Job Simulator. Fantastic Contraption stammer i utgangspunktet fra noe jeg husker at jeg spilte på 1-2-3 spill for mange år siden. Et enkelt flash-spill der du skulle bygge små maskiner som skulle sjangle seg gjennom hinderløyper for å nå fram til mål. Det nye Fantastic Contraption er akkurat det samme, men denne gangen er du inni spillet. Ved hjelp av hjul, trepinner og ballongpinner, pluss noen hemmelige deler du kan bruke hvis du vil, må du sette sammen et kjøretøy som skal levere en lilla ball inn i et lilla mål. Det at du har såpass få verktøy å jobbe med får nok dette spillet til å høres litt begrensende ut, men det er faktisk utrolig hvor mye du kan lage bare med pinner og hjul. Du må konstant tenke nytt for å komme deg til neste bane, og det blir brutalt vanskelig på veldig kort tid. Heldigvis har du en liten grønn pus som du kan klappe på for å unngå å bli altfor irritert. Det begynner allerede å bli en trend med søte dyresidekicks i VR, og det er egentlig helt i orden. Fantastic Contraption er fargerikt og intuitivt, og sånn sett et veldig fint VR-spill å starte med. Men samtidig blir det fort unødvendig kronglete. Det finnes ingen verktøy for å finjustere eller speilvende maskinene du bygger, så symmetri og rette kanter kan du egentlig bare gi opp med en eneste gang. Det gjør det desto vanskeligere å bygge maskiner som gjør det du faktisk vil. Bare noen få baner inn i spillet begynte sjarmen å forsvinne litt, og jeg kjente det ble mer frustrerende enn gøy. Å sette på nye deler føles enkelt og naturlig, men å redigere det som allerede er der kan fort bli et mareritt. For ikke å nevne at du blir nesten like sliten av dette her som du blir av å sette sammen IKEA-møbler på ordentlig. Jeg begynte etter hvert å savne den enkle og litt mindre fysisk krevende utgaven fra 1-2-3-spill. Ikke minst har jeg nok blitt noe bortskjemt av spill som Besiege, som har vanvittig mye bedre systemer for å bygge maskiner i 3D. Fantastic Contraption var altså moro i starten, og et konsept jeg i utgangspunktet digger, men for meg så ble det litt for klønete til å bli noe langvarig klassiker. Hvis du synes det ser spennende ut, er det verdt å teste, spesielt hvis du fikk det gratis med headsetet ditt. Men hvis ikke, vil jeg nok vente med å punge ut 270 kroner til det kommer en eventuell patch som lager en litt mer brukervennlig editor. Katten er veldig søt da. Vi går videre til neste spill, Job Simulator. Året er 2050, roboter styrer verden og prøver å forstå seg på det primitive menneskekonseptet jobb. Du får derfor velge mellom fire kreative tolkninger av jobber som robotene gjenskaper til beste evne. Du kan for eksempel være kokk og lage smoothies, eller sitte på et kontor og fikse verdensøkonomien. This isn't good. Load up the old spreadsheet program and fix these numbers. Først og fremst har dette spillet mye sjarm og humor. Jeg ler aldri høyt, det er langt ifra så morsomt som The Lab, men det er i hvert fall koselig. Oppgavene du løser går stort sett på autopilot og lener seg veldig på at du kan gjøre ting i VR, det er kult, så ikke forvent noen dyp spillopplevelse her. Akkurat som Fantastic Contraption fulgte Job Simulator med noen av forhåndsbestillingene av HTC Vive. Hvis du var blant dem som fikk det gratis, er det absolutt verdt å prøve begge to, hvis ikke så koster Job Simulator 200 kroner, og det er litt i overkant mye for det som ender opp med å være fire interaktive sketsjer. Det blir fort noe man spiller en gang, og så aldri igjen. Interesting concept. Nice job, human. That was very business. Ok, så konklusjonen er at dette er to artige småspill du kan teste hvis du vil, samtidig som jeg tviler på at noen kommer til å bli blåst av banen med det første. Men jakten på de virkelig store opplevelsene fortsetter i neste episode, der skal vi se på flere VR-spill som er ute akkurat nå. Neste gang, Tilt Brush og Audio Shield.